Med oss ut til Didrik her, og den bilen var en sånn som du la merke til. Jeg synes jo det er utrolig flott da. Det er liksom, den har jeg sett mange ganger, og skikkelig sprek er den, og da er det liksom greit. For at du har en litt sånn mekkebilmann inni deg. Jeg er veldig glad i det, så når jeg får meg hus og garasje, så blir det handling av biler til den store gullmedaljen. Men altså, kan du mekka selv? Ja, så jeg er ikke fremmed for det. Jeg synes det er veldig gøy også kunne klare å fikse noe selv, og hvis det er noe som er gærent, å justere litt og holde på. Og på sånne gamle biler så er det jo, går det jo fortsatt an å gjøre noe selv. På de nye bilene så er det jo bare plastikk og datamaskiner, så det... Der er det litt vanskeligere. Skal du ha en sånn bil før, du? Ja, du vet hva, vi var jo i Geiranger på 71 grader nord, og det hotellet som ligger innerst i Geirangerfjorden her, de har en stor samling av sånne gamle biler, så vi ble fraktet faktisk i en sånn gammel bil, så det var moro. Må jo vise deg hvordan ser ut inni da. Se her, ja. Oi, er det din... Vi har en kronprins på toppen. Ja, vi har jo en slags kronprins! Jeg setter meg gjerne inn, ja. Ja, hvordan føles det å være i? Nydelig, altså. Altså her sitter du godt, altså. Det er virkelig, det er jo, du synker jo ned i sofaen her som en sånn der... Og så liksom, her, du sitter ikke foran i den bilen her, vet du. Her sitter du bak. Da føler du deg kongelig. Bil her, du har lyst til å ta med deg her? Ja, kanskje den der Jaguaren der borte. Du må snakke veldig fint med han eieren ute på deg, ikke sant? Vi er skrevet fra gamle. Fått med deg, men Didrik Solli-Tangen er vår fredagsgjest i dag, og vi har jo skjønt at du er ganske allsidig. Kan du lage mat? Ja, hvis jeg må. Så litt sånn? Ja da, jeg kan litt, men det begrenser. Jeg er ikke noe mesterkokk på kjøkkenet, men jeg klarer å lage mat. Men liker du å invitere folk hjem til det da? Ja, jeg synes jo det er gøy. Jeg synes det er gøy å lage mat med venner, det er det altså. Så, men jeg får håpe det blir mer etter hvert, så man på en måte får seg en ordentlig leilighet med et ordentlig spisebord og sånt. Det er jo en forutsetning av og til. Det er noe med det. Men her har du jo fått det da. Ja, kjempeflott. Ja, sant? Og du skal få invitere tre gjester, og jeg tenker vi skal begynne med den første. Og vi må vel kunne si at han er en totning som er ganske herlig og som lett får oss til. Hva er det du sier? Gossin, som du sier på Toten? Ja, sant. Veldig ordentlig fyr, og jeg ble jo kjent med Gustav på 71 grader nord. Og det har vi på en måte holdt litt på. Vært og spist pizza sammen og vært hjemme hos meg og sett på programmet nå. Så han er en herlig fyr som jeg liker å være med. Men jeg tenker jo på en måte at det er ganske forskjellige, men hvordan fant det tonen liksom? Nei, det er vel det at begge to er glad i humor og parodier og sang. Gustav var jo veldig flink til å synge også, så lærte jeg han noen triks om sang, og så lærte han meg noen triks om parodier, og så har vi liksom hatt litt sånn, hatt det gøy med det, og han er, smiler alltid. Man blir i godt humør av å være med Gustav. Nå har jo du vært med han ganske lenge da, det er innspillingen av 71 grader nå. Han kommer jo veldig tett på hverandre da, vil jeg tro. Ja, men på en eller annen merkelig måte så jeg ble liksom ikke lei noen heller. Det er rart med det, men det var så mye å gjøre. Altså, vi satt jo ikke i teltet hele tiden. Altså, når vi kom i teltet, så var det nesten sånn, da la vi oss i påsene, og så sovna vi. Det var helt utsatt. Ja, så det var liksom ikke så veldig mye tid til den der chatterepraten som man kan bli lei av noen ganger. Så det får heller komme... En annen gang, senere. Se på et klipp her da. For deg av dere som har sittet i 71 grader nord, så fikk det kanskje med dere at Gustav var litt redd for høgde. Han hadde litt høgdeskrekk. Ta en kikk på dette. Nødda det. Jeg er så redd igjen at... Gustav, hør her. Ja. Det er ikke noe problem i det hele tatt. Det eneste du trenger å gjøre er å gjøre sånn. Dra i den, og du går nedover. Og er det mange meter inn, eller? Nei. Gustav, ikke tenk så mye på det. Tenk inn sånn, inn til fjellveggen. Ikke så mye ned, ikke sant? Jeg vet ikke hva det er for noe. Det her går så bra. Ja, det gjør det. Jeg lover deg. Det går bra, Gustav. Det går bra.
Det ser jo ekkelt ut å gå utover der, da. Altså, det var... Jeg synes jo det var ekkelt, men jeg fikk jo... Altså, når man skal backe opp en annen også, så hjelper det også litt på den der... På din egen selvfølelse, sånn at jeg følte nok at Gustav trengte en liten dytt, og han syntes det var veldig ålreit at jeg på en måte var der og backa han. Så dette her er jo bildet fra semifinalen, som kommer nå til mandag. Og meg og Gustav var på lag, så det... Dette her blir spennende. Dere må følge med på mandag. Altså. Jeg håper det kommer ned i hvert fall. Ja, vi får se. Med på show. Men du var jo yngst, var du ikke det her da? Jeg var yngstemann, og det fikk jeg jo høre noen ganger. Det ble liksom junior og lille gutt og sånt. Men jeg følte liksom at jeg klarte å hevde meg noen ganger og blende inn, da. Det var ikke noe negativt ved å være yngst. Ja, det er svært, ass. Det er stort, dette her. Det er en stor mann. Men hvorfor ville du hatt han med i et sånt middagsselskap-aktig ting? Du, han... Det jeg liker med Petter Northug er at han er så unorsk. Det er ikke noe... jantelov og noe sånt ved han. Han sier det han mener, og er ikke redd for å være selvgod. Og på en måte si at han er god på noe. Det synes jeg er kult. Jeg synes han er fin fyr. Så han kunne jeg tenkt meg hatt pratet mer med. Mm. Er det noe spesielt du hadde hatt lyst til å snakke med han om, eller? Nei, altså, jeg vet ikke. Han kunne fortalt meg litt om... om ski. Ja, for du liksom får litt treningsopplegg eller litt sånn input. Der har jeg mye å lære. Ja, er ikke du god til å gå på ski selv? Jeg er ikke noe racer. Jeg har prøvd å tatt opp litt i vinter og kjøpte meg nye ski og greier. Har du kjøpt sånne tynne? Ja da. Så, litt ustø? Ja, litt ustø, og det er sånn nedoverbakker sånn når man må liksom stabbe skia riktig og greier. Men det går seg til. Men det kunne jeg tenkt å snakke litt med noen, og så... Og skrytte han. At han tør å være så unorsk, da. Mm. Men han har jo et vanvittig konkurranseinstinkt. Har du da? Du sa det jo litt her i stad, at du kjente litt på det konkurranseinstinktet. Ja, men jeg liker ikke å si det. Oi! Du er en av deg! Jeg har det nok, men jeg er veldig sånn... Du fronter da ikke, liksom? Nei. Jeg er like glad hvis... Hvis jeg kjemper mot noen, så blir jeg på en måte klarer jeg å bli glad på deres vei nå. Jeg blir ikke sinnet hvis noen... Altså, jeg er ikke sånn at jeg på en måte blir suttret hvis ikke jeg vinner noen. Men jeg er veldig glad i å vinne. Ja, er du sånn som Hovera da? Nei, det er ikke, det er ikke sånn. Nei da, jeg ler ikke og peker, jeg gjør ikke det. Men jeg synes det er veldig gøy å vinne. Ja. Men du er jo glad i å trene, har vi jo skjønt. Altså, for å være med på 71 grader nå, så skal han jo ha litt kondis. Ja, det skal du. Jeg hadde jo planlagt å trene litt mer enn det jeg fikk gjort til 71 grader nord. Fordi at jeg ble syk to-tre ukene før jeg skulle dra, altså på sommeren, så jeg fikk ikke trent noe særlig i det hele tatt. Jeg hadde jo trent før selvfølgelig, men man blir jo ganske, på en måned så rekker det å bli ganske dev i fisken, holdt jeg på å si. Så jeg møtte ganske, hva skal jeg si, ganske uforberedt. Men det som er så fint er at du blir ganske fort vant med å gå med sekk, da. Og det er liksom ikke noe du kan trene på noe annet. Altså, hvis du trener på å jogge, så er det nesten ikke noe vits i når du får 30 kilo på ryggen. Da er det de 30 kiloa du skulle trent på, da. Så det var det vi på en måte ble litt herda på. Når jeg kom hjem, så passet jo nesten ikke noen av buksene mine. Du ble litt sånn Johan Olav Koss. Ja, alle låra var... Ja. Så, men det er klart, trening er en del av livet mitt, og det tror jeg, håper jeg det alltid kommer til å være. Jeg er veldig glad i sport, windsurfing, vannsport og vintersport. Altså, jeg er veldig glad i å gjøre ting. Så jeg liker å bevege meg, da. Ja, og da skjønner jeg jo hvorfor du har valgt det neste. Dette er Bear Grylls. Ja, og hvem er han? Nei, han har et show på Discovery Channel som heter Mann mot natur.
Han vel en sånn ex-Navy SEALs, eller en sånn, altså han skikkelig bra utdannelse og trening. Så han har nå på en måte tatt opp kampen mot alle naturens hinder, da. Hvor du på en måte kan bli utsatt for orkaner og sandstormer, og hvordan du skal beskytte deg i en sånn situasjon. Og jeg har jo sett nesten alle episodene av Bear Grylls på Discovery Channel, så jeg føler jeg ganske godt beredt hvis det skulle skje noe sånt. Det er jo ikke rart at du kom til semifinalen i 71 grader nord. Ja, vi fikk jo ikke på en måte så mye brukt for de der overlevelsesegenskapene, da. Jeg må jo si det. Så jeg ble litt sånn der, ja, skal vi ikke få litt hinder på matveien her, liksom? Skal vi ikke klare for sånn her, da? Men han en sånn som eter hva det måtte være, skulle jeg nesten ja, si. Ja, han det. Det klart, jeg nok, jeg vet ikke hvor tøff jeg hadde vært hvis jeg skulle spist noen larver og sånt, sånt altså. Men det jeg veldig fan av at han gjør, de der, altså, hvor han klarer å klatre opp noen fjellvegger og hopper ut i noe vann og liksom bare altså, tar sånne risks med noen lianer som han slinger seg, og så plutselig går det gærent også, ikke sant? Så han slår detter og slår seg, og han jo clean gæren. Så han skulle jeg gjerne, ja, han skulle gitt mye for å være med på en tur med, altså. Men rundt middagsbordet da, tror du han hadde klart å holde seg sånn nokelunde mett? Jeg tror nok han glad i en god biff når han først fôret. Ja, så det var biff du måtte servert? Ja, eventuelt. Det var noe rødt kjøtt, tenker jeg. Det var veldig manneselskap da. Ja da, det var det altså. Men jeg måtte jo velge tre, og hvis, så det var liksom litt sånn... det var de tre første som slo meg. Og det klart det hyggelig med damer på besøk, men det gøy med en guttekveld også. Det bra. Jeg har skjønt at du en sånn fyr som egentlig god til å mikse drinker, og som av og til ender opp bak liksom, CD-plater eller med iPod-en i hvor handen. Hvor har du hørt det? Nei, tjekk! Det er noen som kviskrer meg i det. Ja, ikke sant? Nei, jeg liker det altså. Jeg veldig glad i det. Jeg tror nok alle lever med en sånn liten DJ inni seg, i hvert fall på fest hos meg. Da får jeg aldri lov til å styre musikk alene. Det er alltid noen som skal bort... Det kan være noe med musikksmaken, men jeg vet ikke. Du vil bare høre opera, skjønner ja. Ikke hvorfor de andre har lyst til å høre noe annet. Tusen også. Nei, men du har vel en litt mer allsidig musikksmak? Ja, jeg er musikksmak. Veldig... Hva skal jeg si? Jeg vil ikke kalle meg sær, for at jeg er veldig sånn... liker... popmusikk holdt jeg på å si i stor grad, og hører altså, mye på topplistene på Spotify for eksempel, så det går mye popmusikk og sånt i CD-spilleren hjemme. Jeg er sikker på at det hadde blitt en alldeles fantastisk middag. Jeg ønsker deg jo bare all mulig lykke til med eksamen, tusen takk. Og da som måtte komme i fremtiden. Tusen takk for at du ville være vår fredagsgjest. Veldig hyggelig.